Så fort sommeren sender sine første solstråler, er det noe som aldri slår feil. Ungene vil bade. Så da må det testes strender. Årets første ligger på Vigeland, like nedenfor E39, og vi dro dit en onsdag ettermiddag. Jeg satt i stolen med langbukser, og ungene badet i elva, som de syntes var varm. Jeg aner ikke, for jeg testet ikke så mye som en tå. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Vi parkerte på den tilhørende parkeringsplassen like ved E39-broa over elva. Nedlesset med badetøy, håndklær, sandleker, armringer, redningsvest og strandstol, gikk vi over plenen ved sandvolleyballbanen, der noen ungdommer konkurrerte mot hverandre. Vi passerte en tilskuerbenk og fortsatte ned på stranden. Denne dagen, fortsatt tidlig på sommeren og i skoletid, var det etter min mening hverken bade- eller soletemperatur. Men barn har ikke alltid samme mening som foreldre på den fronten. Det var noen flere i solstoler på stranda og noen i vannet, men ikke overfylt. Helt etter min smak. Fra stranda kunne vi følge med på veiarbeidet, lysreguleringer og køen på grunn av dette, borte på E39. Kanskje de også kikket på oss og ønsket at de var i vannet i stedet for i kø? Eller kanskje var de glade for å sitte i de varme bilene sine? Førsteklassingene jeg hadde med meg koste seg lenge i vannet, og lillebror lekte med diverse medbrakte sandleker. Like ved ligger husene tett i tett, med kort vei ned til denne lille fine stranden. Stranda er tilrettelagt for rullestolbrukere. Den har flere benker til å ta matpauser på. Den har grill og den fine sandvolleyballbanen. Det er også toalettbygg tilknyttet stedet. Etter en stund hvor undertegnede satt og betraktet de badene, den sandlekene og kikket på utsikten som mastet på Gampehøya og Valle kirke, kom jentene og spurte etter håndklær, og denne badeseansen var over. Vi pakket sammen lasset vårt, returnerte til bilen og dro videre på butikken, som ligger bare noen 100 meter unna, i Vigeland sentrum. Konklusjon. Stranda er fin og tilrettelagt, og det er fin sand å gå på. Jeg kan gjerne tilbringe noen varme timer her igjen, mens ungene plasker. Det er ikke brådypt for førsteklassingene, og de kan gå ganske langt ut. Minstemann hadde redningsvest, men man må jo uansett alltid passe på både små og store når man er på en strand. Ellers er området fint, og det er pluss med toalett, og det er nært både sentrum og butikker, eller E39 hvis noen reisende plutselig skulle føle for å ta en dukkert før de kjører videre. Vigelandstranda anbefales. Har du vært på Vigelandstranda? Kommenter gjerne i kommentarfeltet og fortell hva du syns om stedet, eller spør om det er mer du har lyst til å vite. Kom gjerne med tips hvis du vet om et sted jeg bør dra og lage film om. Neste gang tar Elsa Visits turen til Tronåsen og Bakke bru. Den gamle spektakulære veien på fylkesgrensa mellom Flekkefjord og Moi, og Norges første hengebro for biltrafikk. Følg med, og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis. Og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!